Hei, jeg heter William. Jeg 35 år, gift med Celine, tobarnsfar, liker å ha det gøy. Du gjør en hytte her, så gjør du en båt, så har du en Tesla. Jeg sikker på at du greier å betale der. Det banken som hit. Det er så jævlig rart at du som så jævlig feit har greit å få deg en så jævlig fin kone. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.